velkommen til JuicyTube. I dag så er jeg i mathallen. Jeg er på Vulkan i Oslo. Og i dag, som dere kanskje ser, så skal det dreie seg om epler. Ikke hvilke som helst epler, det skal dreie seg om norske epler. Som dere vet, så bruker jeg mye apple til juicing. Jeg elsker smaken, de er fulle av næringsstoffer, og ikke minst så får du mye saft. Og spesielt er jeg glad i lokalprodusert, norskprodusert mat. Annelene, du er her sammen med meg i dag fra Dyregård i Rygge. Ja. Og dette er dine epler. Det er det. De ser fantastisk ut. De er økologiske også, sa du? De er også økologiske, og det her er Discovery-epler. Dette er Discovery-epler. Ja. De er røde og fine i farven, og dette er en av de første eplesortene som ble først moden på høsten, stemmer det? Hos oss er det de første, for vi har også rød aroma. Altså rød aroma. Og dere dyrker da epler, og dere leverer epler ut i markedet, og så presser dere også eplemos. Det stemmer. Ja. Så det som vi skal gjøre i dag er å lage fersk pressa eplejuice. Det skal ikke være en komplisert oppskrift. Det skal rett og slett dreie seg om fantastisk norske epler som Annelene har dyrket. Ja. Og tatt med til oss her i mathallen. Og dette her leverer du også til Bondens butikk som er her i mathallen. Det gjør jeg. Ja, så det er mange forskjellige størrelser. Noen er små, noen er store. Så vi skal tilpasse bitene slik at de passer opp i jusmaskinen min. Jeg har gjort det helt enkelt. Eplepai, tenker jeg. Epler, for meg kanel, høst. Så jeg tenkte at det kunne være deilig at vi rett og slett respekterer råvaren 100% og gjør det enkelt med bare litt ingefær og litt kanel. Har du noen favorittmåter å bruke deres epler på? Nei, jeg presser den bare som den er. Fordi det er mye smak og mye saft inn, så jeg bruker den helt ren. Vi skal tilsette litt kanel etterpå for å få litt den der eplepai-smaken. Som dere vet, så elsker jeg jo ingefær, fordi det gir kroppen masse antioxidanter og masse næringsstoffer, så gir det litt spennende smak. Fantastiske Discovery-epler fra Dyregård, som du får kjøpt her på Bondens butikk. Så da har jeg bare skjært epler opp. Vi tar to epler, så får vi et godt glass hver. Hiver opp i ingefæren. De lukter jo så godt. Ja. Og så er de så fresh og fine i farven. Veldig hvite og fine i kjøttet. Veldig hvite og fine i kjøttet. Men disse er jo litt søtere type. Noen av de eplene som kommer litt senere, er de litt... De er litt mer syrlige. Litt syrligere, ja. Og nå har det jo vært litt kaldt i sommer. Merker det noe forskjell på epleproduksjonen og resultatet? Vi er tre uker etter fjoråret. Tre uker etter. Ja. Men det har ikke noe å si for smaken. Det har ingenting å si for smaken. Avlinger, har dere fått mindre epler? Nei, vi har fått mer, for vi er i etableringsfasen fortsatt. Så vi er, får mer og mer frukt hvert år. Sånn, vi går ikke tom for norske epler. Nei. Nei. Det lover godt. For alle som er ivrig med juicing vet at epler er ryggraden i veldig masse juice. Og ikke minst for å få grønnsaker til å smake godt. Så ser det ut som det kan bli en liten smak på oss begge to her. Eplene dine er jo fantastiske, også juice. Ja. Ser helt nydelig ut. Veldig flott farge. Ser godt ut. Skal vi bare helle opp i glass. Nå er dette her bare ingefær og to litt store epler. Finner vi frem noen fine glass. Epler, da tenker jeg alltid litt kanel. Jeg synes det er så godt. Og kanel regulerer jo også blodsukkeret. Ja. Så bare et lite dryss her. Vær så god. Mm. Eple og kanel, det lukter godt. Åh, fantastisk. Skål. Skål. Takk for at du ville komme med dine fantastiske, gode epler. Mm. Sunn eplepai, eplepai i glass. Mm. Veldig frisk og fint. Deilig. Dette må du prøve hjemme.